Det siste innslaget våres i kveld, det fra Finnøy postkontor. Der var det kroken på døra for godt 31. januar. Vi hadde et team ute der for å ta et siste farvel. Grunnen for at vi har ønsket å invitere noen gjester nå, ordføreren og folk fra postverket, Kjell Sivertsen som har djupe røtter i Finnøy har vi invitert, og også han Jensen fra Samvirkelaget. Det er for å gjøre disse menneskene tilgjengelige for pressa og se fremover. Hva slags nye trusler står et lite samfunn som Finnøy overfor? Så har vi jo allerede sett at ordføreren vil gjerne vil si noen ord, så jeg sier vær så god, ordfører. Jeg vil også si at vi i Fauske kommune, vi har også prøvd å støtte opp om og holdt oss løpende orientert om situasjonen for Finnøy postkontor. Postverket i særdeles ser på Fauske, fordi at vi har sett på det som er knyttet til de tjenestene, at det er viktig å ta vare på dem for å ta vare på muligheter til utviklingen av Fauske kommune, og ikke minst det knyttet til den utviklingen på Finnøy. Der skrev en nekrolog til Finnøy postkontor, 8210 Finnøy. Så er da dommen falt. Det 102 år gamle Finnøy postkontor skal dø. Juryen, bestående av postetatens byråkrati, har avsagt sin kjennelse. Du bibringer ikke lenger statskassen penger og er derfor ikke lenger berettiget til å leve. Dommer i saken, statsråd Opseth, har på TV-skjermen meddelt at dette er den nye form for distriktsutbygging, og juryens kjennelse skal derfor eksekueres. Og som vanlig så må vi, bygde Norge, bare bøye seg for å være vitne til avrettinga. All vår bevisførsel om levedyktighet, behov og så videre i løpet av 2 år nå er ikke tatt hensyn til. Bevisførselen holdt ikke. Vi må bare bøye oss i takknemlighet og ærbødighet for de 102 år som du posthus fikk kjenne finne folket. Først i juli 1992 så ble vi av etaten invitert på kaffe og kaker for å feire din 100-årsdag. Vi møtte fram i godt humør og et ønske om 100 nye år. Lite ante vi at det var det et gravøl postsjefene inviterte oss til. De hadde nok ikke lyst til å ødelegge denne begivenheten. Mulig kunne det vanke noen gode ord til etaten om dennes innsats gjennom 100 år. Og disse kunne være greit å få ta med først. Nå er heldigvis finne folk et rolig og sindig folkeslag som de siste 30-40 årene har måttet avfunne seg med en saneringskultur, hvor kapitalinteressene i stedet for naturressursene har gått foran i historien her. Vår kultur og vårt sosiale samkvem. Kortsiktig økonomisk gevinst har nå overtatt styringen i hele samfunnet. Alt skal være selvfinansierende. Siden krigen så har utbygging av infrastruktur vært et klart mål. Det har generelt vært enighet om at storsamfunnet hadde klare plikter for hva som skulle være fellesgoder. Samferdsel, kommunikasjon, det var klare mål for hva et samfunn måtte ha. Her skulle skattemidlene settes inn. Fellesgoder over hele landet var enten du bodde i Oslo eller på Nordkapp. Men nå skal det være offentlig forretningsdrift, helst i AS-form, og til sist endog i overskudd. Lite tror jeg at et vel 100 år gammelt postkontor opp gjennom tidene alltid har gitt overskudd. Knapt nok har det vel vært selvfinansierende. Skiftende tider med unionsoppløsning, 2 verdenskriger, de harde 30 årene ga vel knapt de store gevinstene. Men ingen fant da på å legge ned postkontorene, selv under slike tider. Dette var infrastruktur. Hva betydde vel ikke posthuset i slike tider? Tenk på for eksempel på årene like etter siste krig. Hva betydde en pakke som ble mottatt, særlig hvis den kom fra en slektning i Oslo, for ikke å snakke om en kjenning i Sverige? Datidens kjendiser, Post Haugland og vår alles frøken Larsen, hva ville vår tilværelse ha vært uten disse to? De rådde over nyheter så lenge vi stod på postutrappa og ventet på aviser mens de sorterte. De videreformidlet våre innerste følelser som ble skrevet i brevet. De overleverte brev som inneholdt ord vi helst ikke har sett å komme fram, men posten skulle fram. Under slike forhold, hvor alt var så nært, fikk vi også et følelsesmessig forhold til vårt posthus. Folk med et smil, folk med tårer i øynene kom ut fra posthuset. Derfor er denne slaktingen av vårt posthus ikke bare en praktisk art, men vel så mye følelsesmessig. Derfor blir også våre reaksjoner sterkere.
følelsesmessige reaksjoner. For noen år siden våkna Finnjefolket med oppdagelsen av at stedet var i ferd med å gå i oppløsning. Vi hadde en butikk og filial av samvirkelaget igjen. Vi var i ferd med å bli urbanisert, som det het. Finnje skulle være en del av tettstedet Fauske. Vel og bra for all del, men kjente noen hensikt. Noen av oss satt i gang et rehabiliteringsprogram som vi har lykkes med godt helt til nå. Det samfunn som muligens skulle, om ikke takket for innsatsen, så i alle fall lagt merke til at folk ønsket å ta rede på sitt lokalsamfunn. De går nå fremst for å legge ned vitale institusjoner på et lite tettsted. De sparker føtten under oss. Hvilken egeninteresse har vel byråkratene i postverket? Vi, befolkningen i utbygde Norge, må bare bøye oss og ta til etterretning av postverket. De siste årene har knyttet til seg udugelige ledere, et legeskikt som kun ser enkle løsninger å ta fatt i. Det svakeste leddet, bygde Norge. Hva har vel vi av argumenter å sette imot når vi lytter til herr Petter Skjelstads lange innøvde tirader når han uttaler seg i radio og på TV for å forsvare etatens avgjørelse? Hva ville han svart hvis vi spurte han om det ikke var en byråkrat for mye i etaten, som kanskje kostet mer enn driften av Finnje postkontor per år? Jo da, vi kjenner svaret, men vi kan gjøre for det spørsmålet. Vi kan til og med gi et råd på veien. Hva skjer når det svakeste leddet ryker? Det er ikke alltid så lurt å ta de svakeste. Skjønt, hvem er de svakeste? Samferdselsministeren eller Bygde-Norge? Bare spør. Og til sist så har jeg noen ord da som forretter en takk til næringssjefen i Fauske, som i sin sak nummer 10 i 93 fikk postverket til å utsette nedleggingen av Finnøy til det nye posthuset på Fauske var ferdig. En heroisk måte å ta det på. Takk til Fauske kommunestyre, som i sterke ordelag uttalte seg mot en slik sanering av posthusene som de gjorde i sitt møte den 12. januar i 93. Og da var de stort sett ferdig med det. Takk til Finnøys befolkning for mange hyggelige stunder på posthustrappa opp gjennom årene mens vi ventet på sorteringa. Og takk til 82 Finnøy postkontor og dere alle som opp gjennom årene har bekjent oss i gode og onde dager. Takk for det du var for oss. Og lys fred over ditt minne. I forbindelse med planene om nedleggelse av postkontoret var det vel svært viktig å få lagt ned så mange aktiviteter på Finnøy som mulig for å begrunne vedtaket. I dette arbeidet var det vel en viktig seier for nedleggingsplanen at det tidligere postbestyret på Finnøy aksepterte en ny stilling på Fauske, og at dere i den forbindelse la ned postsorteringen på Finnøy. Stemmer det ikke at det var, i realiteten var da Finnøy postkontor ble nedlagt? Altså, saken ble jo aktualisert da den tidligere postbestyreren her fikk seg ny stilling på Fauske, det er korrekt. Men grunnen til det at den ble aktualisert akkurat da, det er jo det at i en sånn sammenheng så kan vi gjøre en endring uten at det skaper personalmessige problemer. Og det er jo derfor at den kom opp akkurat da. Altså. Over til noe helt annet. Hva slags tilbud har dere pensjonister uten bil som tidligere benyttet dette postkontoret? Nå er det gått ut et brev til de som bor på Finnøy. De har fått det i postkassen for en liten stund siden. Om at de som er gammel og ufør og bevegelseshemmet kan henvende seg til Fauske postkontor da. Be om å bli betjent hjemme på bolig. Og det arbeider vi med og har det vel klart allerede fra i morgen. Og dermed går den siste postsekken ut ifra Finnøy. Vær så god, det er slumpen. Takk skal du ha. Takk i like så. Ha det.